Det handler om betinget sannsynligheter. Fordi sannsynligheter, de kan endre seg etter hvert som vi får informasjon. Og da må vi ha litt notasjon. Og her har vi en notasjon som viser en såkalt betinget sannsynlighet. Det betyr at en begivenhet A inntrer gitt på en måte at begivenhet B allerede har inntruffet. Eller hvis vi vet at B har skjedd, vi skal i neste omgang interessere oss for hva er sannsynligheten for at A skjer hvis B har skjedd. Vi sier A gitt B, og det her er en loddrette streken her. Det er ikke noe deletegn, for vi kan ikke dele en hendelse på en annen. Så det har ingenting med matematikk sånn sett å gjøre, det er bare notasjon for altså, en betinget sannsynlighet. Og når vi ser en sånn betinget sannsynlighet som det er, så er det alltid den som er bak streken, altså B i tilfellet her, det er den som er gitt, og den er kjent. Vi vet at B har skjedd, og vi vet utfallet av B. Så det er ingen tilfeldig variabel lenger. Den er observert og kjent. I utgangspunktet så kan B være en tilfeldig variabel, men etter at den er observert, så er den ikke tilfeldig lenger. A, derimot, er fortsatt en tilfeldig variabel, den som står foran streken, og det er den vi som regel da er mest interessert i. Så sannsynligheten for A gitt B, det skriver vi sånn som det her. Vi kjenner B, hva er sannsynligheten for at A skal skje? Det kaller vi en betinget sannsynlighet. For eksempel 3.16 i læreboka. Her snakker vi om to forskjellige begivenheter. Det ene er en tilfeldig valg person stemmer Arbeiderpartiet. Det kaller vi for hendelse A. Så har vi en hendelse B som er at en tilfeldig person er bilmekaniker. B. Og så i en stor bedrift, som da sannsynligvis driver med bil, der har vi 2000 ansatte. Veldig stor bedrift. Og der har han da spurt alle som jobber der om de er bilmekaniker, eller det har de sikkert oversikt over, men så har de spurt om de stemmer Arbeiderpartiet eller ei. Og vi får en slags tabell som oppsummerer her. Vi har for eksempel 880 bilmekanikere, og dermed har vi 1120 som jobber med noe annet enn som bilmekaniker. Og så viser det seg at totalt sett så er det 700 som stemmer Arbeiderpartiet, mens 1300 stemmer ikke Arbeiderpartiet. Og så fordeler det seg slik at for eksempel det er 500 som er både bilmekaniker og sier de stemmer Arbeiderpartiet. Og så videre. Da kan det hende at vi er interessert i, for eksempel, først, hva er sannsynligheten for at en tilfeldig person på denne bedriften stemmer Arbeiderpartiet? P av A er vi ute etter. Her har vi Arbeiderpartiet, her har vi komplementet til Arbeiderpartiet. Skal vi regne ut sannsynligheten for å stemme Arbeiderpartiet, så tar vi selvfølgelig og ser på hvor mange sa at de stemte Arbeiderpartiet? Jo, det var 700 av 2000. Så sannsynligheten blir jo da 700-2000 deler. Eller 0,35. Sånn. Men det er på tvers av alle på en måte, som jobber i bedriften.
om de bilmekaniker eller ei, det har vi ikke brydd oss om nå. Men hvis vi nå ser at vi er interessert i fortsatt om en person stemmer i Arbeiderpartiet, men bare for bilmekanikere. Så vi får vite at den personen vi spør bilmekaniker, hva sannsynligheten for at den stemmer i Arbeiderpartiet? Det et eksempel på en betinget sannsynlighet. Nå det ikke lenger tilfeldig om, den stemmer, om en person bilmekaniker eller ei. Vi får vite at det bilmekaniker. Så i tabellen vår her, så kan vi egentlig nå bare konsentrere oss om dem som bilmekaniker. Sannsynligheten for at en tilfeldig bilmekaniker stemmer Arbeiderpartiet, kan vi regne ut på følgende måte. Antallet Arbeiderpartivelgere som også bilmekanikere, delt på antall bilmekanikere. Og det var akkurat det jeg sa her. Vi kan konsentrere oss om bilmekanikere. Vi kan glemme dem som ikke bilmekanikere. Og så ser vi på, akkurat som vi regnet ut en slags sannsynlighet for Arbeiderpartiet på totalen, så gjør vi det samme her. Vi har 500 bilmekanikere som stemmer Arbeiderpartiet, så har vi totalt 880 bilmekanikere. Så vi tar 500 delt på 880, og får sannsynligheten 0,57 for stemmer Arbeiderpartiet. Og det ser vi et større tal enn den såkalt ubetinget sannsynligheten for å stemme Arbeiderpartiet. Og det betyr jo at blant bilmekanikere så det en større sannsynlighet for å stemme Arbeiderpartiet. Nå skal jeg bruke det her også til å komme fram til en generell regel for slike betinget sannsynlighet. La oss se på to andre sannsynligheter. Det ene er sannsynligheten for at en tilfeldig person bilmekaniker. Det andelen bilmekanikere delt på totale antall som jobber i bedriften. Den mot den. Da får vi sannsynligheten for bilmekaniker. Og det blir altså 0,44. Andelen bilmekaniker kort og godt 44%. Så har vi et snitt mellom Arbeiderpartiet velger og bilmekaniker. Hva sannsynligheten for at en tilfeldig person tilfeldigvis bilmekaniker og stemmer Arbeiderpartiet? Igjen kan vi tenke på som gunstige delt på mulige litt sånn, men her må vi bare telle opp hvor mange på en måte i snitt av Arbeiderpartivelger og bilmekaniker, og der ser vi i tabellen vår at der har vi 500 personer. Og det 500 av 2000 gir sannsynligheten for å være i snittet. 25% sannsynlighet for at en tilfeldig person i det snittet. Hvis vi nå går tilbake til og ser på sannsynligheten for A snitt B, som var antall Arbeiderpartivelgere, som også bilmekanikere, delt på antall bilmekanikere. Og vi så tidligere her at det kan vi regne som 500-880 deler. Men hvis vi nå bare gjør et lite triks her, og tar 500 og deler på 2000, og 880 og deler på 2000. I en sånn brøk så kan vi gjøre som det der. Vi kan dele på det samme i både teller og nevner. Og da ser vi at det tallet som står i telleren der, det det samme som sannsynligheten for snittet av A og B. Og det som står i nevner, det sannsynligheten for B.
Det betyr at vi har at sannsynligheten for A gitt B lik sannsynligheten for snitt av A og B delt på sannsynligheten for B. Det en generell regneregel for betinget sannsynlighet. Kan du da finne sannsynligheten for at en arbeiderpartivelger bilmekaniker? Det her kan vi skrive som P av B gitt A. Så nå snur vi bare på det. Nå er det plutselig sannsynligheten for at en tilfeldig person bilmekaniker vi interessert i. Det den som står foran streken her. Det den tilfeldige variabelen vi interessert i. Og det som står bak den som gitt. Vi vet nå at vi snakker om arbeiderpartivelgere. Vi samler alle på bedriften som stemmer Arbeiderpartiet i en stor sal, og så trekker vi tilfeldig en person, og så spør vi, er du bilmekaniker? Det den sannsynligheten som vi er ute etter. Hva er sannsynligheten for den personen sier ja? Så P av B gitt A. Den her regneregelen vi nettopp lærte, som står her, at P av A gitt B P av A snitt B delt på P av B. Den er uavhengig av hva vi kaller begivenheten for noe. Jeg kunne ha kalt A og B motsatt, så det har ingenting å si om A B eller B A. Jeg kan snu på det, fordi P av B gitt A, det er samme som P av B snitt A delt på P av A. Jeg skal gi en liten huskeregel for å huske den her. Det som står i telleren her, P av B snitt A, det er alltid snittet mellom de to som står der. Rekkefølgen har ingenting å si. A snitt B er det samme som B snitt A. Det som står i nevneren, det er alltid den samme som står som gitt i den betingede sannsynligheten. Så den siste der, den skal liksom ned under streken der. Ok, P av B gitt A. Sannsynligheten for A snitt B. Der var det 500 av 2000 som var både bilmekaniker og arbeiderpartivelger. Og så må vi ha sannsynligheten for A, som er den totale sannsynligheten for en arbeiderpartivelger. Da må vi gå tilbake og kikke her. Jo, P av A, og det var 700 av 2000, eller 0,35. Så det blir 700 2000-deler. Nå kunne jeg bare skrevet 0,35, men bare for å kunne stryke den mot den, så får vi 5 7-deler. Så er 0 kommer på 71. Da. Så samler du alle bilmekanikerne i en stor sal og trekker tilfeldig og spør om en bilmekaniker. Så er jeg feil nå. Samler alle arbeiderpartivelgerne i en sal og spør tilfeldig om en bilmekaniker, så er sannsynligheten 71% for at den svarer ja. Hadde vi samlet alle på bedriften og gjort det samme, så hadde sannsynligheten vært 0, nei, det var feil. P av B 0,44. Så vi ser at betingelser, eller når vi får ekstra informasjon, så kan sannsynligheter endre seg ganske mye. Hva er sannsynligheten for at en tilfeldig student i salen har langt hår? Det er noe annet enn hva er sannsynligheten for at en kvinnelig student i salen har langt hår? Noe helt annet sannsynlighet. Så i det øyeblikket vi får vite at vi snakker om kvinnelige studenter, så er det, da tenker vi oss om. Da blir det noe annet.
Ser du forskjell på P av A gitt B og P av B gitt A? Det viktig forskjell. Husk at den som står først, det den tilfeldige variabelen vi på en måte skal si sannsynligheten for. Den andre det som gitt. Så her snakker vi om sannsynligheten for å være bilmekaniker. Her snakker vi om sannsynligheten for å være arbeiderpartivelger. Det jo to forskjellige ting. Så som vi sa i stad, hvis vi bare gir hendelser forskjellige navn, så endrer ikke reglene seg. Så vi kan si sannsynligheten for A gitt B, som det står her, det er snittet av A og B, delt på sannsynligheten for den som står til slutt der, P av B. Men vi kan like godt snu på flisa og se på sannsynligheten for B gitt A. Jo, det er også snittet av A og B sin sannsynlighet, men delt på sannsynligheten for A. Så vi har de her to, som egentlig er samme regel, bare vi kaller forskjellig A og B.